Nå skal vi lære dere en rett som virkelig er turbomat og kan lages på sekunder. Og det er noe du kan servere til lunsj selv på de beste restauranter, eller du kan faktisk ha det til middagsmat, snacks, tapas eller hva som helst. Skorpepizza. Det er en slags kryssning mellom italiensk pizza og ostesmørbrød, lagd på sekundos og smaker helt himmelsk. Til en skorpepizza så trenger du brød, og du kan egentlig bruke gammelt brød, det er det aller beste. Så her får du brukt opp gammelt brød. Jeg synes det var veldig kult å bare skjære den sånn på langs, sånn at du får en litt størrelse på det. Her kan du selvfølgelig bruke all slags brød, og så kommer jo da trikset som er sånn turbotriks for å lage en tomatsaus på en skorpepizza. Da kutter jeg rett og slett bare tuppen på en tomat, og så tar jeg et hvitløksfett. Så starter jeg med hvitløksfettet, så gnikker jeg bare det på brødet sånn. Og det er faktisk nok til å gi ganske mye smak til pizzaen. Det de gjør da med tomaten, det er at vi bare skviser den på brødet rett og slett. Sånn. Så er det en slags turbo-tomatsaus på brødet. Mens Hans Christian gjør det der, så skal jeg ta de neste stegene i denne skorpepizzaen. Og grunnen til at den blir så god, det er rett og slett for at vi bruker spekemat eller spekepølse på toppen. Når man lager en italiensk pizza, så har man jo alltid osten oppå tomatsausen før man tar på toppingen. Og så kan man ta på spekemat på toppen. Jo bedre kvalitet, jo bedre smak vil du få. Jeg synes egentlig i stedet for å bare ha denne hele skive, ja, ja. Så synes jeg det ser så mye mer delikat ut hvis man bare rider litt opp. Trond er jo nordlending, og han er jo litt røffere i kantene, så det er jo forståelig at han vil gjøre det sånn. Og så helt til slutt, så tar jeg en godt dryss med olivenolje. Og det er rett og slett for at skinka skal bli fortere sprø, og så blir også kantene på brødet litt sprøtt når det får litt fett på seg. Så dette var egentlig grunnstegene i en skorpepizza med spekemat eller spekeskinke. Så skal det i ovnen på 230 grader, eller så høy temperatur som du klarer å få på ovnen din. Altså det skal bare også ut. Med en italiensk pizza så kan du legge bare alt det der rått på toppen og litt olje på, så blir det stekt, og så blir det bakt, og så blir det veldig god smak, og så blir det samtidig litt crunch. Så nå ser du Hans bare, han hiver på rå ting. Så da har vi altså første varianten klar. Der har vi litt elg- og einebær spekepølse. Vi har fersk fennikel, fersk champignon, tørka trakkantarell, og så skal vi ha litt olivenolje. Da har vi tomat, vellagret kopparskinke, ost selvfølgelig, litt sånn tomatgnukk, og så skal vi ha avokadon på toppen på slutten. Så da har vi altså hvitløk og tomatgnukk. Vi har litt sydlandske urtepølse, chili, oliven og kapers og løk. Så helt til slutt så synes jeg egentlig det er veldig godt å ha et dryss pepper. Og så olivenolje selvfølgelig. Det gjør kantene og skinka enda sprøere, enda fortere. Og så er det jo sunt med olivenolje, er det ikke det? Jo, det er bra. Så da bare setter vi det her i ovnen på maks pacing, full varme, i ca. 5, 6, 7 minutter. Da har den stått inne i 7 minutter, og pizzaen er klar. Det der ser ganske digg ut. Nå ser vi osten er smeltet, bunnen er sprø. Skikkelig sprø. Og skinka er sprø. Og så var det, vi skulle ha avokado på den her. Ja. Litt rucola må vi ha på Indio Volatan. Bare noen sånne små drypp. Sånn, der har vi det som må være verdens kjappeste pizza. Og i hvert fall enkleste lag. Og så kan jeg love dere at dette smaker himmelsk. Men spekemat kan det brukes til så mangt. Og i neste film så skal vi vise dere hvordan du kan invitere vennene dine ikke bare til en ostekveld, men en spekematkveld som er ikke bare rømmegrøt og eggerøre og potetsalat, men en litt mer spennende twist på. Dette er masse spennende å få med seg. Følg med.